Du har vunnet Vasaloppet 2 år på rad, og i tillegg gleder du på Ski Classics. Hvordan er mulighetene dine i Birken, tror du? Jeg tror de er sikkert bra, men det blir spennende å se om det finnes krefter og energi igjen. Men jeg tror de er bra. Hvordan passer denne traseen deg? Jo, men det tror jeg passer meg bra. Det er mye motbakker og ganske tøff løype, så det tror jeg passer meg bra. Du var jo ikke helt fornøyd da du kom i mål i Birken i fjor. Hva skal du gjøre annerledes i år? I fjor var en litt tung dag, så jeg håper at jeg har litt mer energi hele veien. Jeg gikk meg litt tom i fjor på slutten, så ja. Hvem blir din tøffeste konkurrent på søndag? Det tror jeg blir hun som står der, Magnus, med oss. Hva er ditt beste tips til en vanlig birkebeiner? Få i seg energi, ta deg tid til å ta drikke på drikkestasjonene. Og så er det er en ganske tøff start, så prøv å ikke åpne alt for hardt. Men så får man jo hvile når man kommer opp på fjellet, men det er en tøff start, så ha litt is i magen.